Ostrożu. Okno sa nejaké. Eller hva sier du, Emil? Nei, ja, nå går jeg 77. Åh, du traff den? Ja, jeg var nesten oppå. Men hvis Vegard booster på Ivar. Jeg vet ikke om det hjelper. Nei, altså, det vet ikke jeg heller, men... Det jeg lurte på om vi kanskje skulle gjøre, er at... hvis vi starter likt, Emil. Ja. Og så kommer han litt foran, og så får jeg booste han på veien, kan man si. Ja. Men, prøv samtidig, 1, 2, 3, og så gå. Så skal jeg se hvem av dere som er raskest, liksom, sånn i starten. Men da må dere stå... Skal vi det? Sånn. Kjør litt fram på Ivar. Sånn, ja. 1... Ja. 2, 3. Vegard. Ja, ok. Vegard er raskest. Men jeg er for tung. Jeg er ikke så mye raskere, altså. Nei, men ja. Jeg tror det hjelper nok hvis du kjører litt fram, altså, Rivar. Sånn at ja. Vegard kommer bak deg. Så jeg kommer okay. Bak inn? Ja, og så prøver du å dytte gang. Skal jeg... Men skal vi ta helt på ytterskia, kanskje? Ja, ta helt på. Større lengre vei, større fart. Jep. Da rygger du bare inn til Burtin, sånn det. Jeg rykker helt inn til meg, da. Ja, ja. Det er bare sånn. Skummelt. Og... action. Ja da. Nice! Fy faen. Åh, der må jeg ta screenshot, da. Of Satan. Jeg tror kanskje Thomas... Stebjørnen min kommer til å hate meg, fordi han kom ned i sted, bare nå må du roe deg ned litt, Ivar. Det er jævla synd for deg, da. Eller for han. Ja. Du har ikke spurt om å ha fått noen unger. Da er det min tur til å prøve. Men får du flytt deg? Jeg? Ja, du ja. Sånn, får du liksom, kan du... Ja, det er de boksene her der. Ok, men du får ikke ødelagt det, liksom? Nei. Hmm. Ok, rip. Kan du snu turretet ditt og se litt som andre veien? Ja, Thomas. Og så ikke skyld. Sånn ja, nice. Jeg vil se. Ja, skal vi prøve å få med... Prøv neste mann, da. Kjøkka. Ja. Herregud. Du kan ikke vente på at jeg skulle dytte, da. Nei, da. Nei! Noen var i veien. Winning!